Takk for det, og velkommen tilbake fra lunsj. Mitt navn Vidar Enebakk. Jeg sekretariatsleder I NESH. Men I dag så skal vi snakke om et prosjekt som vi gjør sammen I FEC. Det et arbeid med en veileder som vi lager, som skal handle om forskningsetiske spørsmål, forskningsetiske saker og uredelighetssaker. Og det et arbeid som vi holder på med, som vi skal presentere her, og som ikke ferdig, men som vi håper kan være et utgangspunkt for en god diskusjon med dere. Hvor liksom hovedformålet egentlig å få innspill fra dere på hva som egentlig rører seg ute blant forskere og studenter på institusjonene. Så dette ikke et ferdig prosjekt, det på en måte et arbeid vi jobber med, men tanken liksom å lufte det her for å få erfaringer fra dere inn I det arbeidet. Så denne økta etter lunsj kommer til å handle om dette. Og da vil først jeg og Thomas, som til daglig sekretariatsleder I NENT, vi vil presentere det arbeidet. Så vi så heldige at vi får to kommentarer fra henholdsvis Nina Sandberg, som kommer fra UHR, og fra Agnes Landstad, som kommer fra FFA, forskningsinstituttenes fellesarena. Og så vil det bli mulighet for spørsmål. Det sikkert veldig mye som uklart her. Det tar vi liksom på sparket. Spørsmål fra salen. Og så på en måte hovedarbeidet det som dere skal gjøre I gruppene etterpå. Og da sitter dere allerede I grupper, og da har vi noen spørsmål som vi gjerne vil at dere diskuterer, sånn at vi kan få den mest mulig relevant informasjon fra dere inn I det videre arbeidet med dette prosjektet. Da det sånn at dette arbeidet det et prosjekt vi har I FEC på lik linje med det opplæringsopplegget som Lene og Ingrid presenterte før lunsj. Og det da planen av denne veilederen skal bli ferdig til jul på en måte. Ok, så tanken å ta opp igjen en del av de temaene som Helene var inne på innledningsvis, om disse spørsmålene om lovregulering av forskningsetikken, og hvor det blir av dette fokuset på det bredere arbeidet med forskningsetikk. Det hovedformålet med denne veilederen, å prøve å åpne det rommet, sånn at vi kan få mer fokus på den delen av arbeidet med forskningsetikk. Så bare for å si litt kort om bakgrunnen for prosjektet, før Thomas da presenterer selve veilederen, så det et par ting som kan være greit å bare varme opp for å skjønne hvorfor vi prioriterer å jobbe med dette. Og det flere grunner til det. Det første at vi I FEC I de nasjonale komiteene stadig mottar henvendelser fra studenter, veiledere, forskere, administrasjon og ledelse, som alle har det til felles at de sliter med dette. Det et veldig uryddig landskap, og det behov for å rydde litt her, så det må vi gjøre sammen. Og det som litt fint da, tror jeg, eller håper vi, at vi finner ut hvorfor det ryddig, nei, hvorfor det rotet det. Det kanskje ikke bare oss, det noe med rammene her som rotet også. Og så målet å finne ut hvordan vi kan rydde opp I dette sammen da. Så en ting det at vi får veldig mye henvendelser fra institusjonene, men vi opplever også selv I komiteene at dette en utfordring. Når vi får saker til FEC, en henvendelse om en sak eller et spørsmål, så hender det at det uklart for oss også, som jobber med dette hele tiden. Skal dette til granskingsutvalget, eller skal det til en av komiteene? Dette uredelighet, eller det ikke? Og da vi litt ved kjernen allerede, og det at dette begrepet om uredelighet og vitenskapelig uredelighet, det uklart I seg selv. Og vi må bare erkjenne at det uklart, og det noe av det vi har å jobbe med da. Så en ting det institusjonelle, en annen ting internt hos oss, men vi ser også internasjonalt at dette en stor utfordring I alle land. Det å prøve å håndtere disse ulike aspektene ved forskningsetikken. Internasjonalt snakker man både om research ethics, research misconduct og research integrity, som tre litt sånn overlappende og like, men samtidig ulike begreper. Og da blir det fort uklart hva hva, og hvem har ansvar for hva. Så utgangspunktet her at dette erkjent som en utfordring, og da må vi sette fokus på det. Og det bare innenfor det som forskningsetikken. I tillegg så har vi jo det som denne omfattende lovreguleringen av dette feltet. Først og fremst gjennom forskningsetikkloven, men også gjennom annet lovverk. UH-loven om akademisk frihet, personopplysningsloven, helseforskningsloven. Alt dette bidrar til å rette fokus mot bestemte ting I arbeidet vårt, og all dette fokuset på juss og lovregulering kan bidra til å ta fokus bort fra det som etikkens kjerne I fagmiljøet. Så målet vårt da at vi kan få til en sånn dugnad på å rydde opp her, sånn at vi I hvert fall kan unngå feilbehandling av saker, altså at saker som ikke uredelighetssaker feilaktig blir behandlet som uredelighetssaker,
og at vi kanskje kan rydde opp litt, altså en ting feilbehandling, en annen ting forskjellsbehandling mellom institusjoner og rundt omkring I systemet. Så alt dette på en måte litt av bakgrunnen og formålet med det arbeid som vi da skal presentere. Og da tenker vi at det viktig å fastholde utgangspunktet. Og utgangspunktet forskningsetikken, sånn som den forvaltes I forskerfellesskapet. Og det ingenting med disse lovreguleringene og rammene som endrer på det. Det stor konsensus om at forskningsetikken den tilligger forskningsmiljøene, og det forskerne og institusjonen som har ansvar for å ta vare på den. Men så det sånn at vi har forskjellige kommittéer som har formulert dette på forskjellige måter. Men det som felles at alt dette kommer fra forskningsmiljøene, gjerne da formidlet gjennom de nasjonale forskningsetiske komiteene som lager ulike retningslinjer. Og da jo tanken at disse retningslinjene som vi lager nasjonalt kan være til hjelp I det arbeidet som dere gjør ute ved institusjonene. Og I tillegg til disse retningslinjene som vi lager, så finnes det jo egne fagspesifikke retningslinjer på bestemte områder, og det finnes også internasjonale konvensjoner som Helsinki-deklarasjonen for eksempel. Så det mange typer retningslinjer, men de har også det til felles at det tilligger fagmiljøet å definere innholdet I de og sette standarden for å si det sånn. Men så det jo sånn som vi har vært inne på at det er mye annet lovverk også, og det her ting begynner å bli veldig rotete for mange. Og det så vi blant annet I den debatten som gikk nå I vår, I Krono og I Morgenbladet, om akademisk frihet, som da ligger I universitets- og høyskoleloven, paragraf 1-5. Og det som var interessant da, var at vi fikk en debatt om forholdet mellom forskningsetikk og akademisk frihet, som gikk I to helt forskjellige retninger. På den ene siden så ble forskningsetikk fremstilt som et problem, som noe som hindret friheten, og som blokkerte for samfunnsrelevant forskning. Det var noe av den offentlige debatten som vi så referert av Helene tidligere. På den andre siden så fikk vi en avhandling fra Kjærulf-utvalget om akademisk ytringsfrihet, som hadde et helt annet utgangspunkt. For her friheten betinget av etikken. Altså her etikken en forutsetning for den friheten som institusjonene har, sånn som det formulert I UH-loven. Institusjonene har akademisk frihet med to vilkår, at det skal være vitenskapelig kvalitet og det skal være etisk forsvarlig. Så da det plutselig to vilkår for den friheten dere har, ikke to hindringer som blokkerer det dere gjør. Men da blir spørsmålet hvordan dere forvalter den friheten og det ansvaret det I forhold til å åpne rom for god forskning av høy kvalitet. Og da liksom etikken på lag med friheten, ikke til hindring for. Men bare her I forhold til den ene loven, så det jo veldig uklart hvordan, eller bare det liksom en kilde til uklarhet da. Så har vi personopplysningsloven som mange har jobbet med siden implementeringen av GDPR I norsk lov I 2018. Og hovedutfordringen her på en måte å forstå hva som forskjellen på personvernbehandling etter loven og hva som forskningsetikk. Og for veldig mange så flyter det litt sammen, og det blir uklart hva som samtykke til hva, og hvem som skal behandle hva, og så videre. Og der det også flere som jobber med å rydde opp I dette, for det har vært en kilde til uklarhet for veldig mange institusjoner siden 2018 da den loven kom. Igjen så det viktig å rydde opp I hva som forskningsetikk etter forskningsetikkloven, og hva som behandling av personopplysninger etter personopplysningsloven. Og så det jo sånn at vi har helseforskningsloven I tillegg, som gjelder for medisinsk og helsefaglig forskning. Men det også blitt da kilde til en del uklarhet, for eksempel I forhold til dette med krav om forhåndsgodkjenning. For det har jo også blitt en utbredt forestilling at det krav om etisk forhåndsvurdering også på andre fagområder. Og det jo ikke tilfellet på samme måte. Men bare det at det finnes en lov for et område, som plutselig folk tror gjelder andre steder, det skaper også uklarhet da. Så disse tre lovene I seg selv med på å forkludre den diskusjonen vi kan ha om hva forskningsetikk egentlig basert på forskningens og forskningsetikkens egne premisser da. I tillegg så har vi forskningsetikkloven, som institusjonene har jobbet mye med siden den første loven kom I 2007, basert på dette arbeidet. Og det den vi skal fokusere på videre, fordi I forskningsetikkloven så ligger jo mye av det rammeverket som vi jobber innenfor. Så har vi også fått en ny forskningsetikklov, som jeg skal si litt mer om etter hvert. Men her da utgangspunktet. Og dette blir litt mer sånn bakgrunn og historie for de som har vært med helt tilbake til den loven kom. Da forskningsetikkloven først kom I 2007, så var det jo for å lage et rammeverk for forskningsetikk på institusjonene. Det var forskningsetikk I bred forstand som var fokus, og så var det en dobbelhet at det skulle gjelde både etikk og redelighet I forskning. Så det var liksom forskningsetikk på den ene siden, og så var det redelighet på den andre, og loven skulle ivareta begge deler. 10 år senere så var det klart at denne loven
reist en del spørsmål, og spesielt da I forhold til dette med behandling av uredelighetssaker. Så da ble det satt I gang et såkalt et revisjonsarbeid, en etterkontroll av loven for å liksom justere noen av disse tingene rundt det med granskning. Etter hvert så ble det arbeidet ganske omfattende, og det ble ikke bare en revisjon, men også en ny lov, som vi da fikk I 2017, lov om organisering av forskningsetisk arbeid. Ut fra titlen så kunne man jo tro at fokus her var på det forskningsetiske arbeidet, altså forskningsetikk-biten, ikke bare uredelighets-biten. Men sånn som loven utviklet, og sånn som fokuset var I etterarbeidet, så det ikke tvil om at fokuset her I all hovedsak handler om behandling av uredelighetssaker. Det framgår av den videre av forarbeidene. Hvis man går til forarbeidene, så ser man liksom hvordan dette tyngdepunktet I den nye loven forskyves mot vitenskapelig uredelighet. Og da det sånn at i forarbeidene til loven, så det innledningsvis to hovedoppgaver som anslås. Institusjonen skal både fremme god forskningsetikk og behandle mulige brudd. Men hvis vi ser på videre liksom, hvordan lovarbeidet har vært, så det på en måte fokus på dette med uredelighetssaker og vitenskapelig uredelighet. Og så det innmari mye detaljert om hvordan man skal behandle vitenskapelig uredelighet, hva som skal stå I uttalsene, hva granskningsutvalget skal gjøre, og så videre. Så det ikke tvil om at fokus og presisjonen på behandling av uredelighetssaker har vært hovedformål for lovarbeidet, og dermed også rundt på institusjonene. Det dette man har vært mest opptatt av. Så det vi egentlig sier I dag at det kanskje det på tide å ta et skritt tilbake og se på hva som sto I den der ene kolonnen hvor det sto om ansvaret for å fremme god forskningsetikk. Hva var det som skulle være like viktig, og som på en måte kanskje har havnet litt I bakleksa? Hva var det som var halvparten I det forrige lovarbeidet, hele det arbeidet med å fremme god forskningsetikk? Det det vi opptatt av å løfte fram, og da det også viktig å vise at det fullt mulig innenfor rammen av loven. Det ikke sånn at det arbeidet ikke mulig. Det tvert imot så legger loven opp til det, at institusjonen I større grad skal fokusere på dette. Så det vi ønsker da å introdusere I dag, det det som vi har kalt for blindsonen I loven. Det har vært mye snakk om gråsoner, og det skal Thomas si mer om. Men det vi oppfatter som blindsonen I loven, det at ikke det står så mye om dette arbeidet med forskningsetikk. Så på en måte så det jo sånn, for de av dere som kjenner loven, den jo ganske kort, så alle kan jo lese den. Så det sånn at de første fem paragrafene, de handler om komité viktig, forskningsetikk viktig, det må være uavhengig, nasjonale komiteer og så videre. Og så kommer det noe om, I paragraf 5 om krav til forskningsinstitusjoner. Og så hopper det veldig fort til paragraf 6, hvordan man skal behandle uredelighetssaker. Og det mellom der vi mener at det en blindsone, hvor det egentlig ligger innmari mye, men det står egentlig ingenting om det. Og det skal vi på en måte være glad for det jo ikke intensjonen til lovgiver at dette arbeidet skal være detaljregulert. Tvert imot så poenget I forarbeidene at her det stor forskjell på fag, på institusjoner og på forskningskultur. Og derfor derfor det opp til institusjonene selv å utforme dette arbeidet på sin institusjon, sånn som de synes best I forhold til den institusjonen de har. Men bare for å minne om hvordan det kunne vært, så var det for eksempel sånn at det I diskusjonen I loven forelå et forslag I Stortinget som ble diskutert I Stortinget, om ikke det også burde være et punkt C som sa at det var en oppgave å bygge og vedlikeholde en sterk forskningsetisk kultur. Altså minne litt eksplisitt på at det ville vært et punkt som man også skal gjøre. Det forslaget falt. En annen måte å tenke det på at det kunne vært en annen paragraf 6, som også sa noe om hvordan man kunne håndtere forskningsetiske saker, som ikke nødvendigvis handler om brudd eller uredelighet. Og det liksom, og så ikke vårt poeng å definere hvordan lover skal lages, men poenget bare å identifisere at her det et stort tomrom I forhold til hvordan man håndterer alle de forskjellige spørsmålene som oppstår blant studenter, blant veiledere. Alle de sakene som handler om forskningsetikk, men som ikke handler om brudd. Og alt det som viktig for å bygge en god forskningsetisk kultur, I tillegg til det å sikre arbeidet med uredelighetssaker. Og det liksom utgangspunktet for denne veilederen, og for den begrepsavklaringen som vi skisserer I det arbeidet. Så med den introduksjonen så vil jeg overlate ordet til Thomas, som vil si litt mer om selve veilederen og hvor langt vi har kommet I det arbeidet så langt. Takk for meg så langt. Takk for det. Da
skjedde det lite der. Jeg skal da, som Vidar sa, gå over på det selve produktet da, som vi jobber med nå, som altså en veileder for hvordan institusjoner kan jobbe med ulike forskningsetiske spørsmål og saker. Her ser du da en tentativ innholdsfortegnelse, hvordan vi ser for oss at det dokumentet skal bli. Vi starter med en begrepsavklaring, som Vidar har vært inne på, så det en del uklarheter. Det føler vi behov for å si noe mer om. Vi tenker at det hensiktsmessig å dele det inn i tre for å synliggjøre at det forskningsetiske arbeidet omfatter mye mer enn bare uredelighetssaker. Vi har da kalt det ene for forskningsetiske spørsmål, det andre for forskningsetiske saker, og til slutt uredelighetssaker. Vi ser for oss at det blir ett kapittel per begrep. Og poenget da med det kapitlet, det ikke å lage en mal for hvordan det skal behandles på institusjonen, men det skal være mer til hjelp for institusjoner til å tenke rundt håndtering av ulike spørsmål og saker. I tillegg så tenker vi at det en slags appendix, eller på en måte kapittel til slutt, med ulike roller og ressurser og referanser. Det jo sånn at i forskningen så det veldig mange roller som har befattning med forskningsetisk arbeid. Det ikke bare forskere som må ha kunnskap om det her, men det veiledere, prosjektledere, ledere på ulike nivå som har ulike roller. Det forskningsadministrasjon, labteknikere, masse som må ha, alle sammen må ha en bevissthet om forskningsetikk i arbeidet sitt, og som må ha bli satt i stand til å gjøre den jobben. De siste kapitlene, det blir jo mer sånn praktisk hvordan det kan håndteres, og her baserer vi da oss på eksempler fra ulike forskningsinstitusjoner, både nasjonalt og internasjonalt. Vi kommer i høst til å ha en runde med ulike institusjoner for å høre hvordan det jobbes med sånne ting der. Så hvis noen har ordninger hos seg som dere tenker verdt å dele med andre, så vil vi gjerne høre fra dere om det. Så vil jeg også minne om at den veilederen skal da gjelde for alle forskningsinstitusjoner på tvers av sektor, og det jo et mål at den skal være relevant for alle. Da vil jeg bruke den tida jeg har nå til å si mer om en begrepsavklaringen som vi på en måte starter veilederen med. For det jo sånn som Vidar sa, at forskningsetikkloven setter opp noen krav til behandling av uredelighetssaker, men veldig mange saker handler jo ikke om uredelighet. Det handler ikke om, det gir på en måte ingen mening å snakke om brudd. Og det også mange tilfeller hvor det egentlig ikke snakk om en sak heller. Det kanskje behov for å diskutere spørsmål knyttet til forskningsetikk. Som Vidar inne på, så jo ikke det regulert i loven, og det jo heller ikke ønskelig, men det fortsatt tydelig i forarbeiden at det her også omfattes av institusjonens ansvar for forskningsetikken. Og selv om vi da deler inn og prøver å rydde opp og dele inn i tre kategorier, så det jo klart at i praksis så kan det være glidende overganger mellom de tre. Samtidig så det en stor forskjell for en forsker hvorvidt en sak blir håndtert som en forskningsetisk sak eller en uredelighetssak. Og derfor så det viktig at institusjonene har en helhetlig og systematisk tilnærming i det forskningsetiske arbeidet. Så den første kategorien har jo vi da kalt for forskningsetiske spørsmål. Vi prøver på en måte å ta utgangspunkt i forskeren, eventuelt en student som skal skrive en avhandling. Hva skal jeg da som forsker gjøre hvis det noe jeg lurer på? Hvem skal jeg gå til? Her kan det veldig mange forskjellige typer spørsmål. Det kan være i forbindelse med veiledning, med undervisning, med formidling av forskning. Det kan være i selve forskningsprosessen, det kan være i forbindelse med publisering eller dialog med andre aktører. Kanskje jeg lurer på hva jeg må gjøre for at forskningen skal være lovlig. Trenger jeg godkjenninger? Hva må jeg tenke på før jeg starter opp? Eller det kan være dilemmaer som trengs å diskuteres. Det kan være konflikt mellom ulike normer. For eksempel individets integritet opp mot samfunnets interesser. Hva må jeg tenke på når jeg skal lage en forsvarlighetsvurdering? For veldig mange sånne type spørsmål så det forskerfellesskapet som det naturlige sted å gå for å få svar. Og det jo tråd med prinsipper om akademisk frihet og selvregulering.
Det mulig å spørre andre forskere. Du kan gå til veilederen din, du kan gå til en forskergruppeleder, kanskje du må gå til ledelsen hvis det noen mer prinsipielle avgjørelser som må tas. Eller du kan gå til forskningsadministrasjon for å få oversikt over interne og eksterne rutiner og krav. Og der det et poeng, det må være tydelig for forskeren hvor du skal gå, hvem skal du snakke med for å kunne få svar på sånne spørsmål. Men det også viktig at de som du da skal gå til faktisk har en bevissthet rundt det her. Altså de andre forskere, veiledere i sin rolle, prosjektledere, forskningsadministrasjon, alle de må settes i stand til å ivareta jobben sin. Og da handler det i stor grad om bevisstgjøring og kulturbygging og opplæring. Du må jobbe for å skape en kultur med rom for å diskutere forskningsetiske problemstillinger. Og i de her diskusjonene så kan da de forskningsetiske retningslinjene som Vidar snakket om være til hjelp. De er jo utarbeidet som hjelpemidler og kilder til etisk refleksjon, og sier noe om hva du som forsker må ta stilling til når du skal utføre forskningen din for at den skal være etisk forsvarlig. Og her er det jo da, det her kommer jo tydelig fram i forarbeidsloven, at det et poeng å ta tak i sånne ting før det blir en sak. Men noen ganger så er det sånn at det er en sak. Det kan være at spørsmål utvikler seg til å bli en sak, som må håndteres da av noen på et eller annet nivå, på en eller annen måte. Det kan være spørsmål det ikke finnes klare svar på. Det kan være konflikter i forskningsmiljøet som må tas tak i. Det kan være saker som ikke faller inn under uredelighetsbegrepet, eller det kan være noe som enda ikke er uredelig, at det kan være mulig å rette opp. For eksempel, det som vi var inne på tidligere i dag, med konflikter om medforfatterskap, hvis den artiklen ikke publisert enda, så kan det være mulig å rette opp det før det blir publisert. Det kan også være reelle dilemmaer, ulike hensyn som veies opp mot hverandre, hvor det vanskelig å vurdere hva som faktisk er ansvarlig, eller uenighet om hva som er god vitenskapelig praksis. I noen sånne tilfeller så må det kanskje løftes ut av det lokale forskningsmiljøet. Du må involvere noen utenfor, kanskje det må inn med mer formell saksbehandling, noen må ta stilling til et eller annet, eller fatte en beslutning. Og her er det da viktig at institusjonene har ordninger for å ta tak i sånne type saker. Det jo snakk om veldig ulike saker, og da må det jo behandles på ulik måte. Ulike institusjoner vil jo også gjøre ting ulikt. Vi er ikke interessert i å legge føringer på hvordan institusjonene skal gjøre det her. Men det kan jo for eksempel være verdt å spørre seg om sånne saker skal legges til noe annet enn for eksempel et redelighetsutvalg som skal behandle uredelighetssaker. Det står det også om i lovforarbeidet. Det er gode grunner for å håndtere det på lavest mulig nivå, og ta tak i det så fort som mulig for å unngå at saker eskalerer. Det er veldig belastende for forskere å bli beskyldt for uredelighet. Derfor kan det være hensiktsmessig å behandle det som noe annet enn uredelighetssaker. Og her er det jo, som nevnt, da, veldig ulike saker som må håndteres på ulike måter. Det kan være snakk om megling, men kanskje det en sak hvor arbeidsgiver faktisk må inn og ta tak. Kanskje noen må ta stilling til hva som akseptabelt å gjøre i forskningen ved den institusjonen. Hvis det snakk om faglige vurderinger, så er det naturlig å legge det på et nivå, der må i hvert fall en sånn viss nist nærhet til fagmiljøet for å kunne gjøre faglige vurderinger. Samtidig så er det jo også saker hvor det kan være hensiktsmessig med større avstand, for eksempel på grunn av habilitet. Her er det også nødvendig å skille fra andre typer saker, for eksempel personalsaker eller arbeidsmiljøsaker. Det er også, da, som jeg har vært inne på, nødvendig å skille det fra uredelighetssaker. De sakene du snakker om her, er det da kanskje ikke snakk om brudd, men heller om adferd som diskutabel, eller tvilsom, eller kritikkverdig. Det er ikke snakk om å være uredelig, men kanskje heller uforsvarlig, eller uetisk. Og her må da
institusjonen har rutiner for å forebygge, avdekke og behandle også sånne type saker, ikke bare uredelighetssaker. Det står ingenting om det I loven, men det veldig tydelig I lovforarbeidet at det sånn det tenkt. Og det må jo da igjen da, være klart for de som jobber på institusjonen hvordan sånne saker skal håndteres. Både for de, altså, de som er involvert I saken, og ikke minst de som håndterer de sakene. Og så det jo da sånn at I forskningsetikkloven så det, som Vidar var inne på, regulert hvordan, I stor grad da, hvordan du skal, håndtere saker hvor det snakk om uredelighet, altså hvor det foreligger brudd på anerkjente forskningsetiske normer, som det står I loven. Der stilles det en del krav, både til behandling av saker og til uttalelser I uredelighetssaker. Og loven slår da fast at hvis det et mulig brudd på anerkjente forskningsetiske normer, så skal det behandles av institusjonen, uansett alvorlighetsgrad. Likevel så det et ganske stort handlingsrom for institusjonene også der for hvordan de skal behandle sånne saker. Loven skiller mellom brudd og alvorlig brudd, eller om uredelighet og vitenskapelig uredelighet. I paragraf 8 så vitenskapelig uredelighet definert, og da det forfalskning, fabrikering, plagiering og andre alvorlige brudd på anerkjente forskningsetiske normer, som begått forsettlig eller grovt uaktsomt I planlegging, gjennomføring eller rapportering av forskning. Og da forfalskning, fabrikering og plagiering, det samsvarer på en måte med internasjonal begrepsbruk som de mest alvorlige brudd på anerkjente forskningsetiske normer. I forarbeidet så trekkes det fram at det her handlinger som påvirker eller indirekte kan få betydning for det vitenskapelige resultatet. Og som vi ser av definisjon, for at det skal være vitenskapelig uredelig, og ikke bare uredelig, så må det både objektivt sett foreligge et alvorlig brudd, og det må være begått enten forsettlig eller grovt uaktsomt. Men så det sånn at det ikke helt åpenbart hva som faller inn under andre alvorlige brudd. Det en liste med eksempler I forarbeidet. Det står at den lista ikke utømmende. Samtidig så blir det også komplisert av at forarbeidet påpeker at mange mindre feil samlet sett kan utgjøre et alvorlig brudd, samtidig som for eksempel uvesentlige tilfeller av plagiat ikke vitenskapelig uredelig. Så det altså da ikke helt tydelig skille mellom uredelig og vitenskapelig uredelig, og heller ikke lett å forstå hvordan skillet skal håndteres I praksis. Det tas opp I forarbeidene, hvor de da snakker om gråsonesaker og gråsonetilfeller. Og det noe som det ofte snakkes om I forbindelse med forskningsetikk. Det gråsoner. Det områder der grensene kan være litt uklare. Begrepsavklaringen vår den viser imidlertid at det snakk om flere gråsoner. Et hovedskille det går mellom uredelighetssaker og andre forskningsetiske saker. Der det en gråsone mellom de to typene saker. Men innenfor hver av dem så det også gråsoner. Og hvis vi da følger den inndelingen vi etablert, så det for det første et skille mellom forskningsetiske spørsmål og forskningsetiske saker. Der kan det være glidende overganger. Men det også, som jeg nevnte, da, ikke helt tydelig hva som uredelig, hva som vitenskapelig uredelig, eller altså hva som brudd, og hva som alvorlige brudd. Det også I hvert fall tre ulike gråsoner da, mellom de kategorier vi har satt opp. Og vår påstand jo da at uklar begrepbruk, det fører til at vi blander de her gråsonene, og da blir prat om gråsoner fort tåkeprat. Og her mener vi det nødvendig da både med klare begreper, men også å bruke forskningsetisk skjønn. Så vil jeg til slutt påpeke at det et fåtall av sakene som uredelighetssaker, og det også et fåtall uredelighetssakene som vitenskapelig uredelig. Det
ekstremt belastende for en forsker å bli beskyldt for uredelighet, og derfor så bør heller ikke alle saker behandles som uredelighetssaker. Her står da institusjonen ganske fritt til å bestemme hvordan de vil håndtere ulike saker. Mindre alvorlige saker kan fint behandles på et lavere nivå, og forskningsetiske spørsmål det besvares best I forskerfellesskapet. I det her arbeidet med den veilederen så vi avhengig av å få tilbakemeldinger fra institusjonene, fra dere som jobber med det her der ute. Vi derfor veldig glad for å ha fått to personer til å kommentere innledningen og begrepsavklaringen. Det Agnes Landstad fra FFA og Nina Sandberg fra UHR. Da skal de først få lov til å kommentere, og så etter de to kommentarene så blir det anledning til å stille spørsmål, før dere skal få lov til å diskutere det her I grupper etterpå. De to som skal kommentere på det her, de har da fått noen spørsmål som de har blitt bedt om å svare på, som jeg bare setter opp her så lenge, og så vil jeg først da be Nina Sandberg. Nina generalsekretær I Universitets- og høyskolerådet, som altså er en interesseorganisasjon for universiteter og høyskoler I Norge. Vær så god. Takk. Ja, da vil jeg først takke for muligheten for å si noen ting om et viktig arbeid. Det jo sånn at etisk framferd ikke bare et individuelt, men I høyeste grad et institusjonelt ansvar. Og UHR representerer institusjonsmangfold I Norge. Vi medlemsorganisasjoner for RUB og RAKA, det som av akkrediterte høyere utdanningsinstitusjoner. Så det alt fra Samisk Allaskole og til NTNU med alle sine studenter. Så et stort mangfold, offentlig og private. Vi blitt bedt om å kommentere på noe som work in progress. Så det gir jo litt frihet. Litt friere tøyler til å komme med innspill. Men så lydig som så tar jeg utgangspunkt I de tre spørsmålene. For det første da, hvorvidt situasjonsbeskrivelsen treffende. Spørsmål 1. Til det vil vi si både ja og nei. Og det har å gjøre med det jeg startet med, at en sektor som UH-sektoren, som så mangeslungen, der det sjelden at ett svar eller en beskrivelse passer alle. Så påstander som det har vært mindre fokus på ansvaret for å fremme god forskningsetikk som fremgår av loven, det vil være treffende for noen forskningsmiljøer og institusjoner, men ikke for andre. Og så viktig å si, ansvaret for god forskningsetikk, det påligger institusjonene. Og det kommer tydelig fram av veilederen, og det bra. Videre så heter det innledningsvis at formålet med denne veilederen å bidra til begrepsavklaring. Og om det skal tolkes bokstavelig, så tror jeg nytta vil være litt begrenset. Fordi at om den skal fungere som en veileder, så det vel vil det vel kanskje også være behov for konkrete råd og veiledninger for hvordan institusjonene kan arbeide med etiske spørsmål og oppfylle sitt ansvar som ligger I loven. Det påpekes I veilederen at tidligere det som heter NSD og som nå heter SIKT sin rolle etter EU sin personvernsforordning GDPR bare å gi råd om behandling av personopplysninger. Videre at SIKT ikke skal bidra til etiske vurderinger eller gi noen godkjenninger. Og det her tror vi veldig nyttige, altså det burde være åpenbart, men det nyttige presiseringer som det behov for. For det tydeligvis en oppfatning enkelte steder, ikke alle, men enkelte steder, at når man har meldt inn prosjektet sitt I SIKT, eller NSD tidligere, så etikken I prosjektet I orden. Så det en viktig presisering. Og I den forbindelse så kan jeg nevne at UHR I gang med å gå gjennom teksten I mønsteravtalen mellom UHR og SIKT om personvernvurderinger I forskning. Og målet med det arbeidet det jo nettopp å øke presisjonsnivået, sånn at det blir tydelig hvilket ansvar og hvilke oppgaver
som UH-institusjonene selv kan ta ansvar for, og hva de kan be om rådgivning til. Og det kan være nyttig å henvise til veilederen fra FEC i dette arbeidet. Fra SIK sin side så vil rådgivningen omfatte personvernvurderinger, ikke etiske vurderinger, og institusjonene sitt ansvar blir tydeligere, eller blir tydelig presisert i mønsteravtalen. Og håpet vårt jo at dette vil bidra til å tydeliggjøre skille mellom personvernlovgivning og forskningsetikk, som veilederen også tydelig på. Og at ansvaret i alle tilfeller UH-institusjonene sitt, uavhengig om saken gjelder personvern, eller etikk, eller begge deler. Ja. Så det var punkt 1. Så til spørsmål 2. Forskningsetikkloven uklar eller vanskelig å praktisere? Og igjen, her det ikke bare ett svar fra universitets- og høyskolesektoren. Ved mange institusjoner så blir det jobbet godt og systematisk med etiske spørsmål, og bevisstheten om loven og forventningene til institusjonene er liksom til stede og god. Andre har kommet kortere i dette arbeidet, og har det liksom i mindre grad som en del av det daglige virket. En lovtekst kan jo bare bidra et stykke på vei i arbeidet med disse sakene, fordi loven skal favne et stort område, og den må nødvendigvis være på et overordnet nivå. Men samtidig så sier jo ikke loven om hvordan den skal oppfylles. I midlertid så har det ikke kommet noen tilbakemeldinger til hverken UHR eller den strategiske enheten vi har som heter UHR-forskning, som består av lederne på institusjonsnivå som har ansvar for forskningsområdet. Vi har ikke fått tilbakemeldinger på at loven oppleves som hverken uklar eller vanskelig. Det kan være godt å ha på med seg. Så forskningsetikk et krevende felt. De klare sakene i ytterkantene, som enten uproblematisk eller tydelig medfører grove overtramp, det er ting som relativt enkelt å håndtere. Det i alle de mindre spektakulære og vanlige sakene midt imellom, ofte i en gråzone som dere snakker om, som kan være krevende. Og det pekes det også på i utkastet til veileder. Vidar Enebakke nevnte at forarbeidene til forskningsetikkloven, at i arbeidet med proposisjonen så kunne man ha lagt vel mye vekt på uredelighet og brudd. Men vi kan jo skyte inn at det kan også være at FEC kanskje må ta noe ansvar for at det nettopp overtrampene og uredeligheten som har fått mest oppmerksomhet. For inntrykket jo fra oss da at FEC har synliggjort, alle har bidratt til å synliggjøre sånne saker, og at på den måten så man liksom med på å bygge opp under et bilde av at forskningsetikk det samme som uredelighetssaker. Ja. Det har også vært eksempler på at FEC har uttalt seg om spørsmål som mange mener hører hjemme i forskningspolitikken, så det her noe man kan snakke om da. FEC sin rolle jo ikke å kontrollere eller å komme med avgjørelser. De kan gjerne starte diskusjoner, men konklusjonene det institusjonene som skal ta. Så UH-institusjonene må drive kompetansebygging og utvikle god praksis. Og FEC skal gi råd og veiledning om hvordan dette kan gjøres. Dessuten, juridiske vurderinger som knyttet til andre lover, som arbeidsmiljøloven, personopplysningsloven, helseforskningsloven, ligger litt utenfor FEC sitt ansvar. Dermed så spørsmål fra oss, kan FEC vri arbeidet sitt mer mot konkret veiledning om hvordan man fremmer god forskningsetikk, opplæring, viser frem de gode eksemplene, hvordan man skaper arenaer for diskusjon om god forskningsetikk, og så videre. Veilede om hva som god praksis i fagmiljøen. Jeg vil jo føye til at vi stiller jo gjerne vår organisasjon til disposisjon. Vi har jo som sagt disse strategiske enhetene under styret i UR som har ansvar for alt som av faglige områder i Norge, og så har du alle funksjoner, forskning også. Så det mulig også å benytte oss til sånn arenaer for debatt og erfaringsutveksling. Punkt 3. Hvorvidt begrepsavklaringen nyttig, om den kan bidra til bedre praksis. Det et hovedmål med veilederen at den skal avklare begrepet. Og FEC mener det hensiktsmessig å skille mellom begrepene forskningsetiske spørsmål, forskningsetiske saker og uredelighetssaker. Den type indeling kan bidra til å rydde i landskapet og definere tydeligere hva slags type sak det snakk om og hvordan den bør behandles. Samtidig
så vil det jo alltid være krevende med klare definisjoner og dermed tydelige begrepsavklaringer innenfor etikkfeltet. Et eksempel hva som til enhver tid vil være å utføre forskning etter anerkjente etiske normer. Et sånt begrep vil alltid måtte defineres inn I en historisk, kulturell, faglig og sosial kontekst. Så hva som anerkjent vil kunne være ulikt helt ned på fagnivå, altså fagfeltnivå I UH-sektoren. Og gjennom det igjen så får vi utfordringer knyttet til gråsoneproblematikken og hva som kan vurderes som diskutable forskningspraksiser. Så legges det I veilederen stor vekt på at forskerfellesskapet skal ha en sentral rolle I diskusjonen om forskningsetiske dilemmaer, og det her viktig. Det må alltid brukes forskningsetisk skjønn og refleksjon I de vanskeligste sakene. Gjennom det så kan etiske dilemmaer best avklares. Veilederen sin informasjon om lovverket og institusjonens ansvar for forskningsetikk vil være nyttig for det videre arbeidet med dette området. Og jo mer konkret veilederen kan være når det gjelder gråsonesaker, de vanskeligste sakene, så jo viktigere vil den kunne bli for universitetene og de vitenskapelige høyskolene og høyskolene. Bare noen helt siste kommentarer. Nå tror jeg kanskje jeg har begynt å bruke for mye tid. Men det brukes veldig mange, bare noen siste kommentarer som litt utenfor på siden av punktene. Det brukes mye ord og mye plass for å si at forskningsetikk mer enn uredelighet, og at det institusjonene sitt ansvar å forvalte, håndtere bredden. Jeg har forvalt en praksis for å håndtere bredden av forskningsetiske spørsmål. Dokumentet allerede på 12 sider, og hvis brukeren her rektoratet, og forskningsetisk utvalg, så det nok lurt å gjøre det kortere. Det kan man jo løse på andre måter også. Andre punkt, det gjøres mye internasjonalt, ikke minst I EU. Og det bare egentlig en referanse så langt I dokumentet til det. Kanskje man kunne bruke litt mer plass til å sette det forskningsetiske feltet inn I en internasjonal sammenheng. Da jeg ferdig. Vi ønsker lykke til, og ser frem til videre samarbeid. Lykke til til Agnes også. Tusen takk. Da det Agnes Landstad sin tur. Agnes da daglig leder I Forskningsinstituttenes felles arena, som en bransjeorganisasjon for forskningsinstitutter I Norge. Vær så god. Tusen takk. God ettermiddag til alle. Takk for muligheten til å komme hit og kommentere på utkastet til veileder. FFA, som organisasjonen for de 32-33 selvstendige forskningsinstitutter I Norge, vi har etterlyst noe som ligner på dette. Vi har etterlyst at FEC tar en mer aktiv rolle I å bygge økt bevissthet og kunnskap om forskningsetikk I forskningsmiljøet, altså med et positivt fortegn å bygge. Derfor så var det med forventning jeg leste dette utkast til veileder, eller egentlig bare de to kapitler som vi har fått, en innledning og en begrepsavklaring. Det det vi har fått til å kommentere. Jeg kommer også til, som Nina, å prøve å svare på de spørsmålene, så kommer jeg til å legge til litt grann også. Innledningen sier blant annet, loven sier mye om behandling av uredelighetssaker, men det står lite om behandling av andre forskningsetiske saker. Mye arbeid ved institusjonen I kjølvene har derfor dreid seg om å få på plass lovpålagte rutiner for håndtering av vitenskapelig uredelighet og brudd. Det kan godt hende det tilfelle at institusjonene I første omgang har konsentrert arbeid om å få på plass det lovpålagte redelighetsutvalget, prosedyrer og så videre for behandling av saker med påstand om uredelighet. Den prioriteringen forstår jeg. Det tenker jeg forståelig at institusjonene har gjort. Så sier lova også, som Vidar var veldig tydelig inne på, at forskningsinstitusjonene skal sikre at forskningen ved institusjonen skjer I henhold til anerkjente normer og så videre. Opplæring I anerkjente forskningsetiske normer, ja. Lova legger veldig tydelig ansvar for god forskningsetikk på institusjonsnivå, og det mener vi. Riktig og viktig. Og den sier lite om hvordan det skal gjøres, naturlig nok, fordi institusjonene og instituttene våre så himla ulike. Det må løses veldig ulikt på UiO, eller Telemarksforskning, eller SINTEF, eller IFE.
Og det høres, det synes vel være veldig fornuftig. Derfor, mulig at den situasjonsbeskrivelsen treffer til en viss grad, men ikke fullt ut. Min erfaring at institutta i stor grad har forskningsetiske retningslinjer på plass. En jobber litt ulikt med det, men en jobber med å fremme god forskningsetikk gjennom opplæring av ansatte og etablering av forskningsetiske normer. Det min erfaring. Dette har vært et arbeid i FFA i mange, mange år. Og vi har et forskningsetisk utvalg som driver veiledning, rådgivning overfor institutta. Vi skulle ønske at FEC hadde den rollen. Det egentlig ikke et FFA, en FFA-rolle når vi har et nasjonalt FEC. Så det min invitasjon til FEC. Ta den rollen i større grad overfor institutta. Veiledning, rådgivning, forebygging. Så sier innledningskapitlet, det framgår ikke av lova hvordan institusjonene skal gjøre dette. Nei, men det tydeliggjøres at det forskningsinstitusjonene sitt ansvar. Så igjen, FEC, velkommen. Ta den rollen. Lag en veileder som forteller noe om hvordan det skal gjøres. Snu fokus fra uredelighet til god praksis. Og det betyr ikke fortell hvordan det skal gjøres i den enkelte institusjon, men fortell hva som kan være gode eksempel. Små institusjoner, store institusjoner, koble miljø, institusjoner som har god erfaring med dette, og institusjoner som på leit etter de gode eksemplene. Så, til de juridiske vurderingene som knyttet til arbeidsmiljølover, personopplysningslover, helseforhold og så videre. Vår vurdering dette bør FEC gjennom sin praksis ikke uttale seg om, og ved det tydeliggjøre hva som faktisk forskningsetikk, og hva som andre ting. Tydelig, dette uttaler ikke FEC seg om. Jeg tror det i seg selv kan bidra. Hva forskningsetisk problemstilling? Eller som du videre sa, tydeliggjøre hva som hva. Jeg leser den innledningen vi har fått, i hovedsak som en kritisk drøfting av forskningsetikklova. Nå spisser det litt. Her mange påstander, mer og mindre begrunnet, om at mye vanskelig. Mm. Forskningsetikklova egentlig så uklar? Jeg mener den ganske tydelig på hva som forskningsinstitusjonene sitt eget ansvar. Det skal en finne ut hvordan en løser. Og det kan en veldig gjerne gjøre sammen med FEC. Så til den på begrepsavklaringene. De nyttige? Dine inndelinger i tre kategorier. Forskningsetiske spørsmål, forskningsetiske saker, uredelighetssaker. Det gir mening, det fint. Hvis jeg skulle ønske meg en kategori null, så det ikke saker, men god forsknings, hvordan jobber med god forskningsetikk. Dere hører jeg komme tilbake til det samme hele veien. Kapitlet problematiserer svakheter ved begrepet og gråsoner mellom dem, og det interessant nok, men igjen så kommer jeg til å hvordan. Her ligger noen veldig gode anslag i det kapitlet. Det gis for eksempel noen eksempler på forskningsetiske saker som man kan ta tak i og dermed unngå utvikling av en redelighetssak. Men igjen så savner jeg mer om hvordan. God eksempel på prosedyre, formelle og uformelle grep fra ledere og forskere. Hvordan jobber man med dette? Og en sier også i dette kapitlet at det ikke er ønskelig å lovregulere alt dette arbeidet i detalj. Her bør institusjonene ha en stor frihet, ja, det bør en. Og så trenger en å jobbe sammen. Så jeg ønsker meg en veileder som kan si noe om gode grep, gode rutiner, gode eksempel. Ikke føringer, som du sier, Thomas, det jeg enig i, men et apparat som viser eksempel på å koble. Her ligger det, som Nina også var inne på, veldig mye omkringliggende tekst som jeg tenker ikke hører hjemme igjen, eller trenger å ligge i en veileder.
forarbeidet til loven er veldig interessante, men det bør ligge et vedlegg. Det hører ikke hjemme i veilederen. Så, hva slags rolle kan FEK ta? Del erfaringen på tvers. Spre gode eksempel. Diskutere hvordan en oppnår god forankring, og så videre. Et eksempel som kanskje kan inspirere, og det gammelt, og det ikke særlig glitrende i det hele tatt, det FFA sitt arbeid med en nettbasert dilemmatreningsmodul, der instituttet meldte inn sine noen eksempel på forskningsetiske dilemmaer. Hvordan løser vi dette? Vi la det inn en veldig enkel modul, og så kan en i forskningsmiljøet, forskningsgruppe eller enkeltforskere gå inn og så prøve seg. Og så ligger ikke der et svar med to streker under, selvsagt. Det er for å løfte diskusjon om forskningsetiske problemstillinger. Denne er gammel, den trenger fornying. En gave til FEK, hvis en ønsker det. Så, helt oppsummert. Noen råd for at veilederen skal være så nyttig som mulig. Et godt verktøy for FoU-institusjonene og forskerne. 1. Snu innstillingen i veilederen for å beskrive det som loven ikke sier noe om, eventuelt det som ikke fungerer, men beskriv heller hva en ønsker å bidra til, hva som er formålet og hvordan institusjonene og forskningsgruppene kan arbeide godt med det. Snu. Så en veileder må være praktisk. Nina var innom det. Hvis den skal brukes av institusjonsledelse, forskningsetisk utvalg og forskerne selv, så må den være kort, konkret, konstruktiv. Kort, konkret, konstruktiv. Hele innledningen kan som er god, kan godt legges i et vedlegg. Og punkt 3. Hvis FEK heller vil lage et diskusjonsnotat, som jeg mener dette er opptakten til, så er det helt fint. Men da er det noe annet enn en veileder. Så hvis jeg får lov, og hvis en skal bruke de tre begrepene og en bygge en veileder, så vil jeg tenke, bruk minst tid på uredelighetssakene. For som det er sagt veldig tydelig, der har en beskrevet hvordan det skal håndteres i detalj. Men det er de to andre typen saker, og så det nullpunktet, hvordan bygge god forskningsetikk, jeg ville ha brukt kruttet på. Da ser jeg frem til fortsettelsen. Tusen takk. Tusen takk til både Nina og deg, Agnes. Jeg tror en del av meg tenker at dette var litt sånn kritisk, men jeg så glad også, for det var så bra. Så jeg ser liksom allerede hvordan vi kan gjøre dette veldig mye bedre. Og tusen takk begge to for veldig konstruktive og kritiske kommentarer. Det var liksom mer vi kunne håpe på. Jeg skal ikke prøve å svare ut alt det dere kommer inn på. Det innmari mye gode innspill. Men jeg tror vi liksom på vei samme sted. Altså, vi skal ikke fortelle institusjonene hva dere skal gjøre, men vi skal hjelpe til å dreie fokus og språk bort fra uredelighet mot forskningsetikk i praksis, konkret og med gode eksempler. Og det tror jeg liksom hovedtanken bak hele denne veilederen. Så vi har vel et sånt bilde på at, og det er mulig det er overdrevet, for det er mulig at vi i komitésystemet fanger opp veldig mye av de negative saker og negative eksempler, at ikke vi kanskje ser nok alt det bra som skjer der ute. Men vi sitter nok med en sånn forestilling at 90% av fokus har vært på uredelighet, og 10% på det å bygge, men så er jo situasjonen egentlig kanskje motsatt, at vi burde fokusere 90% på det å bygge god kultur, og så er det egentlig bare 10% saker som er veldig kompliserte. Så hvis dette arbeidet kan bidra til å snu den trenden, og at vi dreier liksom blikket mot det å bygge god kultur sammen i praksis, så tenker jeg vi er godt på vei. Så igjen, tusen takk til begge to.